If you don't have any art, you're pretty much lost. Der en veldig flink kunstner fra Norge, som heter Knut Larsen. Han skulle hatt en utstilling som skulle ha åpnet I Merida 1. juni I fjor. Av diverse årsaker så blir det ingenting av det. Og her det et bilde som veldig bra. Se på dette fine bildet. Det kommer aldri til å bli utstilt. Så hva gjør vi med bilder som aldri blir utstilt? Det ikke så mye å gjøre. Adjø, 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 kalle. Dette min performance-kunst, ja. Drowning Krøllens art. Thank you.
you don't have any art, you're pretty much lost.